Velkommen. Vi skal i denne filmen se om vi kan komme fram til en formel som gir oss verdien til det n-te leddet i en aritmetisk tallfølge. La oss sette opp en aritmetisk tallfølge. 2, 4, 6, 8 og så videre. Og en aritmetisk tallfølge, den er jo slik at det er en fast differanse mellom hvert ledd i tallfølgen. Og i denne tallfølgen her, så er differansen mellom hvert ledd 2. Den kan vi godt skrive da på den måten her. Det er lik 2. Vi ser også at hvis vi skal beregne verdien av et ledd, så kan vi si at verdien til ledd n, den må jo da være verdien til leddet før, an minus 1, pluss differansen. Så skal vi finne verdien til ledd 3, den har verdien 6. Så tar vi da verdien til leddet før, som er 4, og plusser på differansen, som er 2. Her har vi da en rekursiv formel for å beregne verdien av ledd nummer n. Nå skal vi se om vi kan finne en eksplisitt formel som gir oss verdien til ledd n direkte. Vi setter opp litt systematisk. Det første leddet, det har jo bare sin egen verdi, så da skriver vi at a1 er lik a1. Det neste leddet, a2, det må jo ifølge den formelen her være verdien til leddet før, nemlig a1 pluss en differanse d. Ledd nummer 3, det må jo være lik leddet før, nemlig a2 pluss en differanse d. Men så vet jo vi nå at a2 kan skrives som a1 pluss d, så da bytter vi ut A2 med A1 pluss D pluss det som vi har her. Så dette her er jo faktisk lik A1 pluss 2 ganger differansen. La oss se om det er noe systematisk mønster vi kan finne her. Ledd nummer 4. Det er jo leddet før, nemlig ledd A3 pluss differansen D. Men nå har jo vi funnet ut at ledd A3 kan skrives som A1 pluss 2 D. Så hvis vi erstatter A3 med A1 pluss 2 D, husk på at dette her er jo verdien til ledd nummer 3, pluss det som vi har herifra. Da ser vi at dette her blir A1 pluss 3D. Og da ser vi her nå at ethvert ledd, hvis vi fortsetter videre nedover med samme systemet, så kan vi da skrive ledd AN. Og da antar vi at dette stemmer hvis vi bare fortsetter og fortsetter, at vi alltid kan skrive det som verdien til det første leddet, pluss, og da ser vi at hvis vi er på det fjerde leddet, så er det 3D her sånn, på det siste leddet. Er vi på det tredje leddet, så har vi 2D, så vi ligger alltid da 1 under. Da skriver vi rett og slett n minus 1, for det vil jo da være verdien under nummeret til det leddet vi er på. Her er jo n lik 4, og n minus 1 er 3. Her er n lik 3, n minus 1 blir da 2, og så videre. Så dette stemmer. Ganget med d. Og der har vi en generell formel som forteller oss hva ledd nummer n i en aritmetisk tallfølge er.
kun ved å vite verdien på det første leddet og differansen mellom ledda.